veldig. Så hver gang det, jeg hadde tenkt å studere historie faktisk, da jeg kom inn på teaterhøyskolen I sin tid, så hver gang man får mulighet til å spille en historisk karakter, gjøre et dyptykk I historisk materiale, så synes jeg det litt bonus. Det synes jeg ekstra triggende. Så da så var det det å sette seg ned med ja, Boman Larsen og sånn, og hvordan var Norge og Europa på 30-tallet, hvordan så ting ut, og da, siden jeg vet, apropos med bestefarskikkelse og sånne ting, så det alt på at jeg husker av Olav, som må jeg kaste ut. Det eneste jeg kan sitte igjen med på en måte kanskje respekten for ham, ikke sant? Mens jeg må på en måte, jeg må jo spille en fyr som ikke vet hva som skjer I morgen. Så da må jo jeg, måtte jeg gjøre hovedresearch på hvordan han oppfattet Norge og verden, og hvordan det så ut der og da. Og da leste jeg mye, ja, spesielt på Boman Larsen, på hvordan ting utviklet seg de 20 årene før krigen.